Tusen takk. Det flotteste med Telegrafen, det er kanskje det at jeg har hatt en bestefar som har jobbet her før. Han jobbet med å koble ledninger for Televerket. Og så nesten 70 år etterpå så flytter jeg inn og skal drive med landskapsarkitektur og koble mennesker gjennom landskapsarkitektur. Mitt drømmeprosjekt det handler om å bruke skolegården som et utstillingsvindu for fremtidens uterom, både med tanke på overvannshåndtering, med tanke på folkehelse og med tanke på å bruke det som et undervisningssted. Det betyr kanskje at jeg får drømmen min oppfylt, og at vi faktisk får gjort dette store skolegårdsprosjektet som jeg drømmer om. Jeg må bare få med meg divisjonsdirektøren på laget. Min oppfordring er å bruke fritiden sin på noe man elsker, og for meg så er det dansing.